Anvendt statistikk. I kapittel 4 skal vi se på diskret stokastiske fordelinger, og vi skal se på fordelingene Bernoulli-fordeling, binomisk fordeling, geometrisk fordeling, hypergeometrisk og Poisson-fordeling. Vi skal lage en video for hver av disse fordelingene der nå. Og vi skal også da ta for oss både sannsynlighetsmodell og sum av de stokastiske variablene. Men før vi starter å lage videoer for hver enkelt av dem, så skal denne videoen her bare være for en oversikt. En oversikt for å se hva er det vi skal regne ut, og få se på de forskjellige tilfellene med diskret og kontinuerlig. Så la oss bare gå rett på sak og se på det store verdensbildet. Vi har altså fordelinger som vi skal se på, og i det diskret tilfellet, så skal vi typisk da regne ut en forventningsverdi, og da er det altså den fordelingen der, eller vekta, som vi ønsker da å regne ut. Tilsvarende, om vi skal regne ut varians, så er den eksplisitte uttrykket for variansen i det diskrete tilfellet gitt ved dette, og da er det altså fordelingen, altså vekta, vi ønsker å regne ut. For en stokastisk variabel kan du si utstyrt med to ting. Det ene er at det er en verdi, og for til hver verdi så er det også assosiert en vekt eller en sannsynlighet for at den verdien skal inntreffe. Og det er den fordelingen mellom verdier, altså den vekta vi snakker om, altså fordelingen vi snakker om, det er det vi ønsker å se nærmere på i denne videoen her. La meg bare for komplettighetens skyld og analogiens skyld si litt om kort hvordan det er i det kontinuerlige tilfellet, selv om det kapitlet her, kapittel 4, dreier seg om det diskrete. Med andre ord, hvis vi har et diskret tilfelle, så har vi en sum, men i det kontinuerlige så går den summen over til et integral, ellers likt. I det kontinuerlige tilfellet så er variansen en sum, men i det tilhørende kontinuerlige tilfellet så er da variansen en integral over sannsynlighetsfordelingen, sånn som dette. Og atter en gang, det er altså disse sannsynlighetsfordelingene her nå vi er på jakt etter å finne ut og se nærmere på i denne videoen her nå. Så spørsmålet er, hvordan finner man denne fordelingen i praksis? Vi kan se på det som to hovedmåter å finne den fordelingen f av x på. Den ene er å bare se på historiske data. Gjør observasjoner rett og slett og observere. For eksempel da, så har vi her en stokastisk variabel som har en viss fordeling. Og da kan det komme da i form av tabeller i vårt kurs, eller det kan være da store data som er mye større enn dette her. Men i prinsipp så er det da bare en tabell av tall som sier noe om hvordan vektfordelingen er på de forskjellige verdiene til de stokastiske variablene. Den andre hovedmåten er matematiske modeller, og prøve å beskrive den situasjonen vi står ovenfor ved hjelp av matematiske modeller. Og det er det kapittelet her, kapittel 4, i all hovedsak skal dreie seg om, så det er her vi er. Men vi sier likevel at det i prinsipp også kan være slik at vi får bare en data, det vil si en tabell, slengt i fanget, og så kan vi regne ut konsekvensene av det, og regne ut for eksempel da forventningsverdier og varians. Så vi deler da matematiske modeller inn i to igjen da. Det er i det diskrete tilfellet for fordelingen, og det kontinuerlige tilfellet når vi har fordelingen. Så la oss se på det diskrete, og la oss igjen bare ta opp forventninger i det diskrete tilfellet, og variansen i det diskrete tilfellet, og det er altså disse her fordelingene vi nå skal snakke om. Og den første fordelingen vi skal se på, dette er bare en oversikt, vi skal se på detaljene senere, er en fordeling som heter Bernoulli-fordeling. Den har altså en eksplisitt matematisk form på denne måten her nå. Så det uttrykket som inngår her, det kan vi da sette inn her nå og regne på for eksempel variansen, eller regne på forventningsverdien på denne måten her nå. Da har vi altså et matematisk uttrykk. Bernoulli er det første fordelingen vi skal se på. Så kommer storebroren, eller utvidelsen av Bernoulli, som heter binomisk fordeling. Den ser sånn som dette her ut. Hvorfor den blir på den måten der, skal vi se på eksplisitt i en video. Så er det noe som heter geometrisk fordeling. Der har vi en helt annen type situasjon igjen, slik at vi skal se den nærmere på den. Og da kommer vi frem til følgende fordeling. Så
ser vi også at vi har noe som heter hypergeometrisk fordeling. Den har denne fordelingen her. Og vi ser at det er ganske stor forskjell på denne og så i hvert fall så tre foregående her. De har i hvert fall noe felles her, ser vi, i disse uttrykkene her nå. Men denne skiller seg litt ut av den hypergeometriske. Og så den siste vi skal se på er noe som heter Poisson-fordeling, som også skiller seg igjen ut her nå. Det er en sammenheng mellom disse fordelingene her nå i en del grenser, der de blir faktisk ganske like, selv om en del av de matematiske uttrykkene ser tilsynelatende ganske forskjellig ut, så er de med god tilnærmelse like, er noen sammenhenger mellom noen av dem i noen grenser. Så ser vi på det kontinuerlige tilfellet. Da har vi igjen en forventningsverdi, som er da et integral. Og vi har da en variant som også da er et integral. Da ser vi at vi har noe som heter uniform fordeling. Det ser slik ut, som har en såkalt splittet forskrift. Vi har noe som heter eksponensial fordeling, som ser ganske komplisert ut, sånn som dette her, som også har en splittet forskrift. Normalfordelingen har en veldig sentral rolle i statistikk, og en veldig sentral rolle i det kurset her, så merk dere dette uttrykket her. Selv om vi ikke skal regne på så her integraler, Gauss-integraler her eksplisitt, om jeg nå kanskje gjør tabelloppslag eller bruker verktøy som skal regne ut for oss, så er normalfordelingen enormt viktig i statistikk generelt og i det kurset her spesielt. Vi skal se på chi-kvadratfordelingen, som ser sånn som dette her ut, ser ganske komplisert ut. Men en liten kommentar der. Selv om uttrykket ser komplisert ut, så er det ikke sånn at vi eksplisitt skal begynne å regne på disse uttrykket her for å regne ut størrelser. Det skal vi gjøre via læresetninger og beviser om tekniske beviser når vi skal integrere over disse fordelingene her. Det har vi ikke tenkt å gå i detalj på i det kurset her. Men det er viktig å kunne ha oversikten over at de eksisterer, og at vi vet i prinsipp hvordan vi skal regne ut størrelser i det øyeblikket vi har sannsynlighetsfordelingen oppgitt. Så har vi noe som heter gammafordeling. Den ser også litt komplisert ut, og atter en gang, det er delt forskrift. Altså, det betyr at det har ett uttrykk i ett område når x er større enn 0, eller lik 0. Da er det dette her, og så har vi et annet uttrykk, 0 da i det tilfellet her, når x-en er negativ. Så det er det vi mener med splittet forskrift, altså at det har en forskjellig gyldighetsområde avhengig av om x-en er større enn 0 i det tilfellet her, eller mindre enn 0. Og til slutt så skal vi se på t-fordelingen, eller student-t-fordeling, som ser sånn som dette her ut. Og igjen, litt komplisert, men de tekniske, matematiske detaljene skal vi ikke se på så mye i kurset her, fordi at dette her er et statistikkurs, og ikke et matematikkurs. Så, la oss da oppsummere det med fordelingen. Vi har da diskrete fordelinger, og vi har kontinuerlige fordelinger. Av de diskrete fordelingene så har vi Bernoulli-fordeling, som vi skriver på den måten der, der P-en er altså en parameter i vårt tilfelle, men det er altså suksesssannsynligheten som vi skal komme tilbake til. Så P-en er en parameter, men P står ikke for parameter sånn sett, P-en står da for probability-sannsynlighet. Så har vi binomisk fordeling, som på en måte er utvidelsen, eller storebroren til Bernoulli, som sier at her har vi da n antall forsøk generelt, og suksesssannsynligheten er p. Med andre ord, her har vi to parametre. Det er bare det viktigste å få med seg i denne sammenhengen her, er bare å se hvordan vi noterer det, og hvor mange parametre vi har. Og så skal vi se på, som sagt, detaljene i egne videoer for hvert enkelt tilfelle. Så har vi noe som heter geometrisk fordeling. Det skrives geom, og den har også en parameter, igjen en suksesssannsynlighet. Og så har vi noe som heter hypisk geometrisk fordeling, og legg merke til at den har tre parametre. Store Nils og lille Christian og lille P for probability. Poisson-fordeling har parameteren lambda T og skrives POI. Så er vi på den kontinuerlige delen. Da har vi noe som heter uniform fordeling, som heter UNIF A til B, så den har da to parametre. Eksponensialfordelingen har én parameter, nemlig lambda.
Normalfordelinga, den veldig viktige, som er helt sentral, og som har en veldig sentral posisjon også i det kurset her, har et tyngdepunkt my og et standardavvik sigma. Og de bokstavene her, som lambda, my og sigma, greske bokstaver, noen av dem kan vi lære oss, fordi at det er noen gjengangere som vi bruker veldig ofte, og de tre som nevnt her, lambda, sigma og gamma, det er greske bokstaver vi gjerne kan prøve å huske. Gammafordelinga skrives på denne gamma fra alfa til beta, og chi kvadratfordelinga skrives chi kvadrat med en frihetsgrad ny. Detaljene skal vi komme til senere. Og til slutt student t-fordelinga, eller bare kort for korta da, t-fordelinga, kalles t med en indeks ny. Dette er altså oversikten over de fordelingene vi har. Noen er diskré, noen er kontinuerlige. Vi skal ikke huske på alt i hodet hvordan de ser ut eksplisitt. Vi skal ikke huske på heller de formlene for forventning og variant som vi skal utlede. Men det vi må kunne, det er da at når vi har en fordeling, så skal vi vite i prinsipp hvordan vi da regner ut størrelser, som for eksempel varians og forventningsverdi. Så, til hver familie skal vi da regne ut følgende. Vi skal da beskrive karakteristikkene for tilhørende sannsynlighetsmål for hver enkelt av disse fordelingene som vi hadde på forrige slide. Vi skal også definere en stokastisk variabel for både de diskré og kontinuerlige tilfellene. Vi skal se på punktsannsynlighetene for dette her, altså da i det diskré tilfellet, for punktsannsynligheter er da i det diskré tilfellet. Vi skal se på å regne ut forventningsverdier, og vi skal regne ut varians og tilhørende standardavvik sigma. Det skal vi gjøre, de tingene her skal vi gjøre for de fordelingene som vi hadde på forrige slide. Så da har vi det store verdensbildet uten å gå ned i detaljene. Så de neste videoene så skal vi se litt mer på de tekniske detaljene rundt disse fordelingene.